Den er startet. Håkon, du har 2 sekunder på å komme deg nå, du vet deg. Ok. Pass. Pass deg sikker. Klar, tror jeg. Bare trene meg litt. Nå skal vi begynne. Sett i gang. Ja. Sett i gang. Ordentlig ut. Joho! Ja. Funka like bra. Ta inn kameraet, sikkert. Den er greit. Like bra.